Stati attenti, promozioni iniziano stasera. Ja, god kveld alle sammen, og tusen takk for invitasjonen til å være her, og gratulerer til Silvia og Daniel for dette vidunderlige stevnet. Når han snakket om at vi var trøtte alle sammen etter en lang tur, så tenker jeg jo på at det er en lang tur å komme hit. Men når du først har kommet hit, så er det verste over. Og jeg ber folk om å lese mot historiens klimaks, og sier jeg til dem, kommer du over det første kapitlet, ja, men så er du der. Og sånn er det bare. Og når det gjelder å være trøtt, så er det en som fikk hjelp til å falle dypt inn i søvnen. Han sa nemlig til meg at den gang han ble undervist på Mattesson-skolen for mange, mange år siden, så pleide han å ta sånn kassettopptak av undervisningen min. Og han var helt seriøs, og han sa til meg, vet du noe, Kenneth, før jeg skal gå og legge meg, så setter jeg på disse kassettene, og så sover jeg inn så utrolig godt. Og der var en berømt amerikaner, en av de mest berømte evangeliske forkynner i Amerika, han kom til Andrews University, og han definerte det med preaching på følgende måte på engelsk. Han sa, preaching is the art of speaking people into sleep. Og jeg håper jo ikke det blir tilfellet i aften da. Men jeg er veldig, veldig glad for å være her. Og jeg har jo noe å fortelle dere. Men jeg må først fortelle dere at min kone og jeg, vi har flyttet til Norge, og vi har slått oss ned i Kongsberg. Og vi er jo veldig takknemlige for den mottakelsen vi har fått i Kongsberg. Og det er en vidunderlig ting å få lov til å hjelpe til på Fredheim. Du vet, helsebudskapet er adventbudskapets evangeliets høyre hånd, sies det. Men jeg føler at jeg jobber med venstrehånden min på Fredheim, for jeg har noe annet å gjøre. Jeg reiser rundt og besøker små menigheter veldig ofte, og forkynner adventbudskapet. Og mitt motto er at vi skal forkynne de tre englers budskap med Jesus i fokus, eller i kontekst av Jesus. Og så skal vi forkynne Jesus Kristus i kontekst av de tre englers budskap. Og det har vi gjort nå i mer enn et år, og Gud har velsignet rikelig. På Fredheim så kommer det gjester fra hele Norge, og mange får en stor opplevelse. Og for nylig så er det mange som kommer til oss på grunn av at de kikker på Visjon Norge sine programmer. Og de kommer i hopetall opp til oss, og det var en kvinne, det var sist periode. Og forresten så har jeg blitt spurt der om å gå med gjestene lange turer, og jeg skal være med på matdemonstrasjoner, og de legger an til at jeg skal gjøre det med tid og stund. Og så har de sagt at jeg skal ha morgengymnastikken, men der har jeg sagt nei. Der går grensen altså. Så men denne kvinnen som ringte inn,
hun sa til oss på fredag, men hun var så engstelig. Fordi at hun lurte på om vi hadde rullator oppe på Fredheim. For hun var veldig dårlig til beins. Og kunne nesten ikke ta sjansen på å komme veien til Fredheim også hvis ikke det var en rullator der. Og vet du, noen 9 dager etterpå, jeg gikk tur med henne mange dager. Og hun var 80 år gammel. Og vet du, på nest siste dagen før hun dro hjem, så besteg vi Jonsknuten sammen. Det er jo den store fjelltoppen som kan beskue Drammen og Hokksund og Kongsberg og alt sammen. Og forresten så har jeg en aldri så liten rekord når det gjelder Jonsknuten. For jeg tror jeg er den eneste som har besteget Jonsknuten i full dress med lakksko og hele pakken. Og det gjorde jeg for mange år siden. Men så den rekorden, den kommer til å sitte en stund, tror jeg. Men denne gangen så jeg gruet meg litt til det, for jeg er ikke i veldig god form, men det er nå bra. Så får vi vel heller si at jeg hadde mange flere ting jeg skulle si introduksjonsmessig, men det får vi droppe, og så får vi si en tid for spøk og en tid for alvor. Og derfor skal vi be til Gud nå om at han må velsigne kvelden for oss. Kjære Far i himmelen, i Jesu Kristi dyrebare navn, så takker vi deg for Jesus Kristus, som var villig til å komme ned til vår verden, til å vandre den tunge veien opp til Golgatas kors, til å ta på verdens synd på sitt legeme, bære den der inn i dødens rike. Kjære Far i himmelen, vi er så takknemlige for alle dine velsignelser. Vi er takknemlige for at vi kan samles her som søsken, at vi kan oppbygge hverandre, og at vi kan få et lite glimt av himlenes rike. Gode Gud i himmelen, jeg ber om den hellige ånds veiledning og hjelp i denne stund. Må du være nær hos oss, for jeg ber i Jesu Kristi dyrebare navn. Amen. Jeg kjører jo bil land og strand, og det er sjeldent jeg hører på musikk. Jeg hører av og til på musikk på radioen, men veldig sjeldent. Jeg sitter bare der og kjører time etter time etter time. Og da tenker jeg, og jeg tenker, og jeg tenker. Og den siste tanken som har slått meg, det er at det å kjøre bil, det er som å vandre med Jesus Kristus. For du vet det når du kom til dette stedet. Hvis du lukket dine øyne når du satt der med hendene på rattet i 5 sekunder, så ville det gå galt. Og sånn burde jo vår vandring med Jesus være, at ikke vi slapp Jesus 5 sekunder av blikket vårt. At han var der bestandig fra vi sto opp om morgenen til vi gikk og legger oss. Så der er det en mektig, mektig illustrasjon for oss. Måtte vi alltid ha Jesus i vårt blikk, og måtte Jesus stå i fokus når vi forkynner Guds ord. Vi skal snakke om noe som har med Jesus i fokus å gjøre. Men det er litt spesielt det jeg skal si i kveld. Og jeg er jo litt engstelig for om det vil være til nytte for oss i det hele tatt. Men det har i alle fall gitt meg noen aha-opplevelser, det jeg har fått lov til å studere i denne saken. Og skal jeg bare, der har vi ja, det er liksom en titel på dette jeg skal snakke om i kveld, mystisismens eller BBBs vei til kraftens kilde, valget er ditt. Vi må nemlig velge, eller vi kan velge, for å komme til kraftens kilde, så kan vi velge å gå gjennom mystisismens vei, eller så kan vi gå gjennom BBB-veien. Og i kveld så kunne jeg godt tenke meg å snakke litt om veldig dype ting i livet. Du kan nesten kalle dette her for eksistensielle utfordringer, som vi alle tenker på, for mennesket har iboende i seg visse lengsler. Og jeg tror at alle mennesker i denne verden, de ønsker selvkontroll. Hvis det ikke så hører du hjemme i en mental institusjon eller et eller annet sted at det har gått litt rundt for deg, hvis ikke du ønsker selvkontroll i ditt liv.
Det er en dyp lengsel som ligger i menneskehjertet. Og den har ligget der i årtusener, ja, siden synden gjorde sin entré i denne verden. Jeg tror de fleste ønsker kraft i livet til å gjøre det riktige. Slik man forstår det riktige er. Det er noe som de aller fleste ønsker. Der er noen som er besatt av ondskap, som ønsker å gjøre det som er galt, og som ønsker å skade andre mennesker, og som får en glede av å skade andre mennesker. Men de aller fleste, de ønsker å gjøre det som er rett og riktig. Videre, så tror jeg at de fleste, de ønsker frihet. Jeg tror ikke at det er mange som ønsker å leve i slaveri. Jeg tror de fleste mennesker ønsker frihet. Videre så tror jeg at mange, kanskje de fleste, de ønsker å gjøre noe stort i livet. Og jeg skal ikke be deg reise opp hånda på dette punktet, men jeg tror, i mitt hjerte så tror jeg de fleste ønsker å gjøre noe stort. Men vi må også være ærlige og si at noen ønsker bare å være mediokre. Alle ønsker fred med seg selv. Det tror jeg. Hvis du er normalt oppegående i denne verden, så ønsker du fred med deg selv. Og du ønsker også fred med din neste. Det vil i alle fall de fleste ønske. Fred med sin neste. Og mange, kanskje de fleste, de ønsker fred med Gud. Nå vet vi, i vår del av verden, i Europa, så er det bare ca. 50% av befolkningen som tror på Gud. Vi lever i en veldig gudløs del av verden. Hvis du kommer til Amerika, så tror 90% av befolkningen på Gud. Og kommer du til Afrika, så tror sikkert 99% på Gud. Kommer du til den muslimske verden, så tror 99% av menneskene på Gud. Så mange, kanskje de fleste, de ønsker fred med Gud. Og noen, de ønsker å være ekstraordinære. Mange, kanskje de fleste, de ønsker å leve ganske alminnelige liv. Og det kunne tenkes, vi skal ikke ta en håndsoppregning, men det kunne være interessant hvis du går ned i dyp av sjelen din. Hva er dine lengsler i livet? Hva ønsker du? Ønsker du bare å leve det livet sånn, midt på veien og ikke noe mer? Eller ønsker du å gjøre noe stort? Ja, Der er forskjeller og likheter mellom Ignatius Loyola og han som heter K.J. Så kan dere finne ut hvem det er. Og det kunne like godt være Andreas. Ja, og det kunne like godt være Hans som var K.J. Jeg har bare satt meg opp selv, for vi måtte bare ha en person der oppe. For jeg har mine erfaringer, og Ignatius Loyola, han hadde sine erfaringer. Og han hadde ikke fred i det hele tatt. Ignatius Loyola, han ble født i det 16. århundrede. Kenneth Jørgensen, K.J., unnskyld. I det 20. århundrede. I det 20. Ignatius Loyola ble født inn i en rik familie. K.J., i en arbeiderklassefamilie. Og jeg kan bare si det, begge mine foreldre er døde. To av våre brødre bor her. To av våre brødre døde bare det siste året. Så nå er det bare med å bo tilbake. Vi var 6 stykker for noen få år siden. Nå er vi bare 2 tilbake. Men vi sultet aldri. Det var alltid mat på bordet. Men jeg husker jo dagen før min far fikk lønning, når jeg var veldig liten. Da kunne det være spaghetti og smør og ketchup. Eller poteter og salt og litt smør. Men det var alltid mat. Det var alltid mat, og vi led ingen nød i det hele tatt. Men jeg opplevde å ikke ha fullstendig rikdom rundt meg. Det var relativt fattig i kår, men vi hadde det vi trengte. Ja, begge disse to, Ignatius Loyola og K.J., de prøvde å nyte livet som best de kunne i oppveksten. Vet dere forresten hvem Ignatius Loyola er? Opp med hånda dere som vet hvem han er. Ok, de aller fleste av dere vet hvem han er. Han er en veldig, veldig viktig person i historien. Han er den som organiserte oppropet mot reformasjonens fremdrift. Og han ble født nokså samtidig med Martin Luther.
Og de begge to hadde uro i sitt hjerte, og de levde i samme tid, men de fant to vidt forskjellige veier i livet. Ignatius Loyola og Martin Luther. Men når det gjelder disse to det er snakk om her, så prøvde de begge å nyte livet som best de kunne i oppveksten. Man prøvde å finne hva er det som gir glede i hjertet, hva er det som, hvilken nytelse er det som gir behag til kroppen, hvordan kan jeg få latteren frem, hvordan kan jeg svømme i nytelse. Begge søkte det, men ingen ble tilfreds av det. Begge oppdaget i en lengsel i livet etter noe mer og noe dypere. Begge kom til punktet hvor de valgte å følge deres lengsel. Åh, det er så likt, det er så likt. Og det er så forunderlig at noen mennesker ikke går den veien, mens andre mennesker går den veien. Og det kan virke som urettferdig for oss, sånn rent dypt filosofisk. Hvorfor går noen mennesker den veien, mens andre går helt den andre veien? Hvorfor er det noen som jobber mot Martin Luther, mens andre de jobber for Martin Luther og hans budskap? Begge ga seg over til deres respektive ideal. Begge ga seg over til deres respektive ideal. Ignatius Loyola, denne historiske berømtheten fra den romersk-katolske kirke, han ga seg over til sitt ideal. Og K.J. ga seg over til sitt ideal. Ignatius Loyola søkte sin lengsel gjennom et rigid program. K.J. søkte sin lengsel gjennom et rigid program. Åh, det er så likt, det er så likt. Vi kunne vært søsken. Vi kunne vært søsken, men vi tok så forferdelig forskjellige skritt i motsatt retning. Her stopper likheten mellom Ignatius Loyola og K.J. Her stopper det. Og så bare drifter vi fra hverandre. Så langt som himmelen er, fra øst til vest. Ignatius Loyolas metode, når han ga seg over til sitt ideal, det kan vi oppsummere her med noen få setninger. Han eksperimenterte med åndelige øvelser gjennom mange år. Han prøvde å finne ut av hva er den beste måten å nå denne kraften på, slik at jeg kan få fred, slik at jeg kan bli sterk, slik at jeg kan gjøre noe stort. Og han brukte år på å finne frem til sin formula. Og den formulaen den ble kalt for åndelige øvelser. Og åndelige øvelser er alfa og omega i katolsk mystisisme i dag. Det er selve læreboken for hvordan man kan få denne kraften, slik at man kan bli et annet menneske, slik at man kan seire over selvet. Ignatius Loyolas metode kom frem til en formula som gav ham kraft og seier over selve. Denne formulaen har i ettertid blitt etterprøvd av millioner, og den virker. Den virker. Man blir sterk som stål av hans metode. Formulaen er jesuitordenens mantra. Og det er de sterkeste menneskene i denne verden, de som er medlem av denne ordenen. Er det forresten noen medlemmer her til stede i aften? Nei. Og hvis det var noen, så er det ikke sikkert de ville sagt det. Og man får noen ganger spørsmål om jeg tror det er infiltrasjon fra jesuiten i adventistsamfunnet. Og da svarer jeg at jeg tror at noen utvalgt av våre egne har bedre kontakt med djevelen enn mange jesuiter har. Så hvorfor sender jesuiter til oss? Hvis du leser Ellen G. White, så vil du se at hun taler med stort alvor om denne saken. For hvis det er en menighet djevelen hater, så er det den menigheten du er medlem av.
Og den har han hatet fra dag 1. Og han sender sine bedste folk for å ødelegge denne menigheten. Og når jeg sier disse tingene, så skjelver mitt hjerte. Men jeg må si det. For det er sant. Dette er en helt spesiell menighet. Ja, Ignatius Loyolas metode, formula, blir praktisert på katolske retreatsentre over hele verden, også i Norge. Det er jo litt tendisiøst det jeg sier, og det er klart, jeg sier det fra mitt ståsted, men jeg har full mulig respekt for katolikker. Og det er mange flere katolikker som kommer til himmelen enn det er syvende dags adventister som kommer til himmelen. Så har jeg sagt det. Så er ryggen klar i alle fall. Så det er ikke enkeltvis at katolikker jeg går løs på her. Men det er et system som vi skal finne mer ut av etter hvert. Dette retreatsenteret, der kan man praktisere Loyolas formula til fulle. Jeg vil heller anbefale folk å dra til Fredheimet. For der får du det på den bibelske måten. Men vi skal se etter hvert som vi kommer frem til flere konklusjoner her. Formulaen er fleksibel, altså Loyolas. Den er fleksibel og kan gjennomføres av de med sterk vilje. Den er rigid, og du må bite tennene sammen. Og du må bruke din vilje til fulle. Men når du er gjennom programmet, ja, men så har du bestått eksamen, og da er du et supermenneske. Formulaens fullbyrdelse forutsetter en konsulterende rådgiver. En som veileder deg, for det er et veldig komplekst program man skal igjennom, som tar 4 uker, som vi også skal komme til. Vi kunne nesten kalle vedkommende en guru, en veileder, på engelsk, direktor. Formulaens mål er full overgivelse til en kraft man kaller Gud. Formulaen er basert konseptuelt på Guds ord, ikke på Guds skrevne ord. Legg merke til dette. Det er veldig, veldig vesentlig. Formulaen til Ignatius Loyola er basert på en konseptuell forståelse av Guds ord. Ikke på Guds skrevne ord. Og det er 2 forskjellige ting. Konseptuelt på Guds ord, eller Guds skrevne ord. Det er 2 forskjellige ting. De behøver ikke å være det samme. Og det skal vi også komme frem til senere. Loyolas soldater ble reformasjonens tyngste motstander. Og det er derfor jeg tenker med meg selv, wow. Dette må være noe spesielt. For Gud startet den protestantiske reformasjonen, jeg tror jeg nesten får alle hender i været hvis jeg spør dere om det. Det var Gud som startet, det var ikke djevelen som startet den protestantiske reformasjonen. Var det det? Nei, det var ikke djevelen. Det var Gud som startet den. Så hvem skulle være interessert i å motarbeide den protestantiske reformasjonen? Djevelen selvfølgelig. Og Loyolas soldater, de ble reformasjonens tyngste motstandere for 500 år siden. Ignatius Loyolas berømte bok «De åndelige øvelser». Den ble skrevet der på begynnelsen av 1500-tallet. Og det opprinnelige manuskriptet hans, det er gått tapt. Men den endelige utgaven gikk gjennom en evolusjon, og den ble trykt der sånn litt før midten av det 16. århundrede, rundt 1540-1550, og dette er en manual som beskriver punkt for punkt hva du skal gjøre for å bli dette åndelige supermennesket. Alle jesuiter må gjennom bokens program, og selvfølgelig mer enn det også. Men du kan som en sivilist, så kan du dra til disse retreatsentrene, og så kan du gå igjennom dette programmet. Du kan også, dette programmet er meget fleksibelt, så du kan gjøre det på din måte hjemme. Du kan gjøre det sammen med noen. Du kan gjøre det over en lengre tid. Du kan gjøre det på den tiden han anbefaler. Men alt står i denne
åndelige øvelser, som den heter. Ideelt må man isolere sig gjennom øvelsene. Det er det beste. Og at man er helt for sig selv. Det er da den har den største virkningen. Ideelt varer øvelsene 4 uker. Så hvis du er i stand til å isolere deg i 4 uker, så kan du gå igjennom hans program, og det er obligatorisk for enhver som vil bli jesuit. Du må gå igjennom disse øvelsene. Men hvis du har en litt sterk vilje, jeg tror at jeg vil, altså jeg har ikke, på mange måter har jeg ikke en sterk vilje, men hvis det er noe jeg virkelig vil, så får jeg det til. Det rimer også det. Ideelt varer øvelsene 4 uker. Etter bestått eksamen er du et åndelig supermenneske. Altså det er jo, jeg kan godt forstå at det pirrer hos noen. Dette kunne jeg godt tenke meg. Ikke sant? Kunne godt tenke meg det. For det høres jo spennende ut å få fullstendig kontroll over sitt liv. Å kunne bli en soldat under en mektig general og være 100% lojal. Du vil elske å lide, dø eller tortureres for saken du kjemper for. Kan du forestille deg dette? Det høres så glorifiserende opphøyd ut. Det høres helt fantastisk ut. Og jeg kan godt forstå at mennesker vil hive seg inn på dette. Jeg forstår det utmerket i en verden som virker så meningsløs. Her har vi i det minste noe spennende. Den største ydmykelse blir din høyeste lidenskap. Tenk på det. Wow, for noen idealer her. Du underkaster deg betingelsesløst det systemet du promoterer. Og jeg tror jeg har prøvd å være så objektiv som mulig når jeg nå har lagt frem disse tingene. Jeg har jo klart sagt hvor jeg står henne i dette bildet mellom reformasjon og motreformasjon. Men jeg har prøvd å presentere det på en ærlig og grei måte. Jeg har ikke prøvd å sparke jesuitene, slå de i ryggen eller dolke de i ryggen på noen som helst måte. Jeg har prøvd å være fair med de. Og Ignatius Loyolas åndelige øvelser, de går ut på følgende. Den første uken, det tar altså 4 uker dette, et intenst program, og manualen er ikke så stor, men den er veldig omfattende, og du skal repetere en masse ting. Den første uken så skal temaet være syndens konsekvens. Og så skal du gå inn i dype meditasjoner, og du skal visualisere hvilke konsekvenser synden har skapt. Du skal være helt for deg selv. Du skal ikke la noen eksterne lyder få lov til å ødelegge for deg. Du skal stille med bestemme hvilken, altså maten blir bestemt, hva du skal spise, så ikke det trykker deg ned på noen som helst måte. Alt skal være optimalt for at prosessen skal gå sin gang, og du kan klekkes ut som et supermenneske. Og i dette består timelange daglige meditasjonssesjoner og bønneøvelser og mange, mange andre ting. Man skal altså visualisere, det er et nøkkelord. Visualisere. Man skal gå inn dypt, dypt ned i fredens rike, og så skal du visualisere, og så skal du være veldig oppmerksom på sansene dine. Hva lukter du? Hvilke farger har tingene? Hva hører du? Hva tenker du? Alle disse tingene skal visualiseres fremfor deg. Og hvis du gjør disse tingene lenge nok og følger programmet, ja, men så klekkes du ut som et åndelig supermenneske. Hva er det som er galt med det? Det er jo fantastisk å meditere over syndens konsekvens. Hva med andre uke? Da skal temaet være Kristus som eksempel. Det kan jo ikke være noe bedre. Her er altså Kristus som vårt eksempel. Og så skal man visualisere Jesus. Tenke på Jesus når han var i den og den episoden i livet sitt. Når han var der med kvinnen ved brønnen.
Og så skal man se på Jesus, tenke hva han gjorde, når han vandret med sine 12 disipler, gå dypt, dypt inn, tenk, hva lukter du, hva ser du, hvilke farger fremstår for deg, er det noen dyr til stede, er det varmt, skinner solen, eller er det bråk der, og så videre, og så videre, og så videre. Så går man dypt, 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 dypt. Og hvis du gjennomfører dette programmet, så skjer det noe. Det skjer noe voldsomt. Timelange daglige meditasjonssesjoner. Tredje uke. Tema. Imitasjon av Kristus. Og imitere Kristus. Tenke på Kristus. For eksempel når Kristus henger der på korset. Kan du forestille deg, du står nede i Jerusalem. Du tenker på det, du ser for deg skaren av mennesker bak deg. Du ser hvordan de roper, korsfest ham, korsfest ham. Du ser menneskenes ansikter. Du ser hvordan noen jubler, og noen er fulle av sorg og angst. Du ser Jesus henge der på korset. Blodet renner nedover hans kropp. Et grusomt syn. Du går dypere og du går dypere inn i dette. Og du visualiserer. Du visualiserer. Du tenker det er det som skjer. Og du går dypere og du går dypere. Timelange daglige meditasjonssesjoner. Fjerde uke. Tema. Gevinsten av det gode. Gevinsten av det gode. Så tenker man på belønningen. Så tenker man på alle disse tingene. Og nå vet jeg at det er mange som har øynene lukket her. Nå må jeg be dere innstendig om å åpne dem, med mindre det er en naturlig drøm dere holder på med. For jeg vil ikke lede noen inn i denne her saken. Det vil være en stor skam, for poenget mitt er jo det motsatte. Så våkne opp alle sammen. Ja, det er godt det. Det er godt det. Ok. Timelange daglige meditasjonssesjoner. Og så kommer KJs åndelige øvelser. Og jeg må jo bare være ærlig. Jeg levde et forferdelig ugudelig liv for noen år siden, før jeg møtte Jesus Kristus. Og så reiste jeg over på Newball og fikk endret mitt miljø. Og så gikk det faktisk alt fremover. Og det gikk veldig godt for meg. Og jeg kom inn i en rytme den gang som skulle redde min sjel, skulle redde mitt liv. For den gang så bestemte jeg meg for å overgi meg helt til Gud. Og jeg levde dette livet veldig intenst og veldig nær til Gud. Og jeg tror på mange måter at jeg utmerket meg, unnskyld, jeg prøver ikke å opphøye meg på noen som helst måte nå, men på Newball, så på en eller annen måte så må jeg ha utmerket meg. For jeg ble nemlig valgt til kapellan. For alle disse kommende pastorer i Adventistsamfunnet i vår del av verden, så valgte de KJ til kapellan. Han som skal ha ansvar for andakter og invitere gjestetalere og all verdens ting. Og det var en merkelig ting å få lov til å bli skutt inn i rampelys allerede etter andre år jeg var på Newball. Jeg kunne engelsk snakke det dårlig, men jeg trodde det var Gud som puffet meg litt frem der. Og jeg var veldig seriøs. Faktisk alt, jeg må bare innrømme det. Jeg var mye mer seriøs den gangen enn jeg er i dag. Unnskyld at jeg sier det. For kjærligheten til Jesus, den var så intens. Akkurat samme som når du er forelsket i en du som... Du, alle her har vel vært forelsket. Jeg tror alle sammen har vært forelsket. Ja, alle sammen har vært forelsket. Og du vet når du er forelsket, og du blir sammen med den du er forelsket i, og du gifter med deg med den du er forelsket i, så er det så at forelskelsen går over, sånn den der intense, hvor du smiler når du går og legger deg, og smiler når du står opp og tenker på din elskede. Er det sånn at den forsvinner? Eller den roer seg ned, skal vi heller si det sånn. Stemmer det? Den roer seg ned, ja. Den roer seg ned. Og jeg pleier å si til folk som møter Jesus og blir kristne og gir seg over, jeg sier, det varer cirka 2 år, denne modusen du er i nå. Og så vil den gradvis forsvinne. Og det gjør den altså. Det er noen altså som kan være, altså vi har noen eksempler, men de er
de er bare unntaksvis, som er bare på fyr og flammer hele tiden. Det gløder av dem nærmest. Noen få. De aller fleste, sånn som jeg selv, vi roer oss litt ned etter hvert. Og Johannes åpenbart har jo en beskrivelse på det. Og du kjenner beskrivelsen. Efesus, Myrna, Pergamon, Thyatira, Sardis, Philadelphia. Og så har jeg glemt den siste. Det var det, ja. Takk skal du ha. Laodikea. Og det var ikke bare kirkens historie disse menighetene representerer, men det representerer mitt og ditt liv. For det at vi går gjennom dybdedaler, og vi møter skuffelser, og vi føler at vi faller vekk noen ganger, og så må vi anstrenge oss for å holde fast på Jesus Kristus. Og sånn er det bare. Og i begynnelsen, og jeg bruker meg selv som eksempel her, fordi at i begynnelsen jeg var intens. Jeg var så intens at du ikke tror det, når jeg kom over til Newbold. Jeg tror jeg alle sammen hadde racerbiler på rommene sine, og de hadde damer lett påkledd der, bilder, for de kunne ikke være fullt avkledd. De måtte ha litt klær på seg for å få lov til å være på veggen. Men det var forskjellige bilder på alle gutterommene. Vet du, på mitt rom, så var det et bilde av Jesus Kristus. Det var det eneste. Et bilde av Jesus Kristus. Og jeg stod opp klokken 4 og klokken 5 om morgenen hver morgen. I årevis der. Og jeg ba til Gud, jeg leste Bibelen, og jeg hjørnet mange fag. Og du vet hva det vil si å hjørne noen fag? Det vil si at du satser på å få så lav karakter som mulig, men du må bestå. Så du kan få så mye tid som mulig å lese Guds ord og profetiens ånd. Det var min stil. Og jeg angrer ikke et sekund på at jeg gjorde det. Det var med på å bevare troen min. Det var med på å bevare troen min. Ja. Så jeg strøk forresten i et fag. Men det var noe sånn engelsk litteratur eller noe sånt noe. Og så, når alle de andre skulle graduere, så ble jeg fortalt at nei, Jørgensen, du må komme tilbake neste skoleår. Du må komme tilbake neste skoleår. Og så må du ta den klassen som du må. Du kan ikke bare graduere nå. Og så gikk jeg til en som heter Børge Schanz. En fantastisk fin professor. Så sa jeg til han, Børge Schanz, kan ikke du hjelpe meg? Jeg mangler ett kredit. Ett kredit på å graduere neste år. Altså, ja, graduere. Nå faktisk alt. Så sa han, så se hva jeg kan gjøre. Og så fikk vi overført et kredit gjennom skolekoret. Slik at jeg kunne synge i skolekoret. Og konduktøren, han fortalte meg, det du skal gjøre, Jørgensen, du skal bare gjøre sånn. Og så gjør som du synger. Så da er alt i orden. Så jeg fikk mitt poeng. Så jeg graduerte sammen med de andre. Og det er jeg veldig glad for. Så det var, han er død nå forresten, han som dirigerte. En veldig snill mann forresten. Eksperimenterte. K.J. Han eksperimenterte med åndelige øvelser gjennom mange måneder. Jeg prøvde å finne ut formulaen. Hvordan i all verden skal jeg få denne kraften? Jeg trenger denne kraften. Jeg føler meg svak, og jeg føler meg så liten og ynkelig. Blind og fattig. Jeg føler jeg må ha noe kraft. Så jeg kan tjene deg, Gud, på en mer profesjonell måte. Så jeg eksperimenterte. Jeg kom frem til en formula som gav ham kraft og mulighet til seier over selven. Nå har jeg jo allerede avslørt hvem K.J. er, så jeg kan like godt si det. Sier jeg her. Så jeg kom frem til en kraft. Så jeg fikk en kraft og mulighet til å seire over selve. Formulaen har blitt etterprøvd av millioner, og den virker. Formulaen er protestantiske kristnes mantra, hvis vi kan bruke dette New Age-ordet. Denne formulaen, den skal redde våre liv. Formulaen blir praktisert i protestantiske kirker over hele verden. Også i syvende dags adventistmenigheten. Formulaen er fleksibel og kan gjennomføres av alle. Formulaens suksessfulle fullbyrdelse forutsetter tro på Guds skrevne ord.
Det er forskjell mellom jesuiten Ignatius Loyola, som er basert på en konseptuell forståelse av Guds ord. KJs forståelse er basert på det skrevne ord. Og det er en milvis forskjell mellom disse to tingene. Formulans mål er full overgivelse til en kraft man kaller Gud. Formulan er basert på Guds skrevne ord. KJ ble tilhenger av protestantismens ånd og medlem av SDA. KJ fikk fred med seg selv, med sin neste og med sin Gud. Og jeg har jo veldig lyst til å, dele denne formulaen med dere. Vi kan godt kalle det for åndelige øvelser, slik som Ignatius kalte det. Det gjør meg ingenting egentlig. For jeg har tro på denne formulaen. Og denne formulaen er basert på BBB-prinsippet. Og vet vi hva BBB-prinsippet går ut på? Hvis jeg ber dere reise opp hånda nå, så vet jeg at veldig få vil reise opp hånda. Hvor mange av dere vet hva BBB-prinsippet er? Ok, det var ikke mange her. Nå, ja, det skal jeg gjøre. BBB-prinsippet går ut på bønn, Bibel, bekjennelse. Bønn, bibelstudium, bekjennelse. Bønn, bibelstudium, bekjennelse. Bønn, bibelstudium, bekjennelse. Ta det med når du går inn i søvnen i natt. Bønn, bibelstudium, bekjennelse. Vi kan jo bruke andre ord på det. For eksempel bekjennelse kan vi kalle for evangelisme. Del Kristus med dine omgivelser. Den frelste røveren på korset, og millioner av andre brukte dette BBB-prinsippet. Ja, men hadde røveren på korset noe med BBB-prinsippet å gjøre? Ja, i aller høyeste grad. Bønn, bibelstudium, bekjennelse. Husker du det at han ba til Jesus som hang ved siden av ham på korset? Han snakket med Jesus. Når vi snakker med Jesus, så ber vi til Jesus. Bønn. Så han ba til Jesus. Han hadde den første ben på plass. Hva med bibelstudium? Hadde han bibelstudium på plass? Ja, Jesus talte med denne røveren på korset. Og hva er Bibelen for noe? Jo, Bibelen er Jesus Kristus. Og i Johannes åpenbaring kapittel 19 så står det at og hans ord, altså hans navn er, så står det om Jesus Kristus, hans navn er Guds ord, står det. Og så står det ordet, var i begynnelsen ordet, var med Gud. Og alle ting er blitt til ved ordet. Og så står det at ordet ble kjød og tok bolig iblant oss. Og vi så hans herlighet, den herlighet en innbåren sønn har fra Gud. Så røveren, han fikk bønn, han fikk bibelstudium. Hva med bekjennelse? Bekjente han dette nye han fikk oppleve der på kors i de siste timer av sitt liv? Hvem bekjente han det for? Han forsvarte Jesus, ja. Han bekjente det, så han var helt innforstått med BBB. Det er et mektig prinsipp. Og dette prinsippet, denne formulaen, den vil redde oss, få til himmelens rike. Så må Gud hjelpe oss. Det er Jesus som frelser oss, ikke misforstå. Men dette er formulaen som Jesus vil at vi skal få inn i våre hjerter, slik at vi kan bli frelst, utprøvd av millioner. Manualen er Bibelen, samstemt med samvittighetens stemme. Høyeste mål er Guds ære. Full overgivelse til Bibelens Gud. Ærlighet overfor Gud. Ydmykhet overfor det Bibelen kaller hellig. Erkjennelse av to motstridende supervesener som kjemper om vårt sinn. Han var stolt, ja. Nettopp. Helt riktig, ja. Så der er forskjell mellom det. Og så fortsetter vi vår sabbatskolelekse her med det neste punktet. En bruker løgn og manipulasjon, den andre bruker sannhet og frihet. Jeg tror ikke Ignatius Loyola var klar over de to siste punktene.
Jeg tror han bare hev seg i vold til en makt som han ikke kjente. For det er to makter. Det er to makter, og det skal alle kristne kjenne til i denne verden. At det er en djevel og det er en Gud. Og disse to er hyperaktive i disse dager av jordens siste timer. De er hyperaktive. Og Satan, han ligger ikke på latsiden. Han har ikke tatt ferie om dagene. Han er veldig aktiv. Og han har vært både babyloner, og han har vært perser, og han har vært greker og romer, og han har vært katolikk, og han har til og med vært ateist. Og vet du hva han er i disse siste tider av jordens historie? Han er blitt protestant. Midt inne i den protestantiske kirke. Og der driver han og gjør vold. Og ødelegger alt han kan ødelegge. Så der er to makter. Så når vi hengiver oss til spirituelle krefter, så skal vi være forsiktige. For vi vet ikke hvilken makt vi ender opp i hvis ikke vi følger den riktige manualen. BBB-formulaen basert på Guds ord. Punkt. Her har vi en bibelsk bønn. Vi kunne nesten kalle det en bibelsk meditasjon, men vi ikke bruker det ordet. Her er en bibelsk bønn. Og en bibelsk bønn, den skal rettes til Faderen. Fader vår, du som er i himmelen, hellige vorde ditt navn, og så videre og så videre. Og så skal det være takksigelse i en bibelsk bønn. Det skal være tilgivelse. Du ber om tilgivelse. Det er noe av poenget med en bibelsk bønn. At man ber Gud om tilgivelse for det gale man har gjort. Man ber Gud om tilgivelse. Man tilgir andre. Man ber for andre. Man ber for de hellige. Man ber for både venner og uvenner. Man har bønneønsker. Det er jo så vidunderlig. Det er jo så herlig. Og følge denne regla her, for her har vi altså skjelettet for en bibelsk bønn, uten pustøvelser, uten visualiseringer, uten farger og uten luktesans og uten alle de andre tingene. En direkte bønn som vi i ektehet bringer til vår far i himmelen, uten alle disse her krumspringene. Nettopp. Be om å få den hellige ånd. Vi kan be om det. Vi behøver ikke å gå gjennom en labyrint og en voldsom ørkenvandring for å få det til. Vi kan ganske enkelt be Gud, gi meg den hellige ånd. Be om å få visdom kan vi også be om. Be om hva som helst etter Guds vilje. Og vi avslutter i Jesu navnet. Vi avslutter i Jesu navnet. Så har vi Bibel. Bibelsk bibellesning. Les Guds ord med et åpent hjerte. Forstå Guds ord. Se Jesus i Guds ord. Tro på Guds ord. Ha ærefrykt for Guds ord. Vær lydig mot Guds ord. Forklare Guds ord. Forsvar Guds ord. Spre Guds ord. La ditt håp være i Guds ord. Der er visst ikke ett bibelvers i Ignatius Loyolas spirituelle øvelser. Ikke ett komplett bibelvers. Alt er bare konseptuelt. Visualiser Jesus. Og da lager vi Jesus i vårt eget bilde. Og jeg møter mange mennesker som gjerne vil være kristne, men de vil følge Jesus uten Bibelen. De vil lage Jesus i sitt eget bilde. Og det er forferdelig farlig, for du kan gå rundt der i en lykkerus og si «Jeg er frelst, jeg tror på Jesus», og så har du ikke lest et eneste ord i Guds ord. Og da står du i fare for å bli bedratt. Det kan jeg love dere. Ikke enhver som sier til meg «Herre, Herre, skal komme til himmelenes rike», men «Vær den som gjør min himmelske fars vilje», står det. Og det står i et send gjennom hele Bibelen, så settes det en forutsetning for at vi sier vi tror på Jesus. Så her har vi altså bekjennelsen, bibelsk bekjennelse. Og hva er bibelsk bekjennelse? Tror du Guds ord, vil du også dele Guds ord med andre? Hvis du virkelig tror på Bibelen, hvis du tror på Bibelen og den har forandret ditt liv, selvfølgelig, det er ikke noe annet du vil enn å dele det med andre mennesker. Jeg husker den gang jeg kom til troen. Før jeg kom til troen, så tenkte jeg, hva vil mine venner si? Puh, det blir flaut dette her.
For det er jo bare gamle tanter og merkelige mennesker som blir kristne. Og så skal jeg bli en kristen. De kommer til å lese halvt ihjel når de hører det. Jeg tenkte, dette her, jeg må vurdere det sterkt. Men når man ga sitt liv til Gud, så kunne man ikke holde det tilbake. Så måtte man bare dele det med andre. Er det noen av dere som har hatt den erfaringen? Ja. Man må bare dele det. Man kan ikke noe annet enn å dele Guds ord. Forkynn Guds ord. Respekter de neste. Det har med å forkynne Guds ord. BBB, den siste ben. Respekter de neste. Vær mild med de neste. Vær overbærende med de neste. Vær kjærlig med de neste. Del ditt overskudd med de neste. Vær ekte med de neste. Tilgi de neste. Vis interesse for de neste. Lytt til de neste. Det er den mest sofistikerte evangelismen du kan drive på med. Det er å følge disse prinsippene her. Du vet, Ellen White sa det så klokt, der ligger mye evangelisme i et bakt brød som du gir til naboen. Der ligger mye evangelisme i det. Så må Gud hjelpe oss så vi forstår hva evangelisme er. Og så må vi ikke sette opp evangelisme som det høyeste mål for vår menighet. For det er ikke det høyeste mål for vår menighet. Det høyeste mål for vår menighet er at Gud skal æres. Og hvis Gud blir æret, så blir det den sanne og riktige evangelismen. Og da vil vi få inn i menigheten de menneskene som Gud vil ha inn i menigheten, og som ikke djevelen vil ha inn i menigheten. Vi må det, ja. Helt sikkert. Og nå kommer konklusjonen på det jeg har å si her. Noe av konklusjonen. Hvorfor Ignatius Loyolas formula leder galt av sted? Hvorfor er den farlig? Hvorfor er den blitt selve hovedskriftet og hovedutdannelse i å motarbeide den protestantiske reformasjonen? Hvorfor, hvorfor? Jo, hans åndelige øvelser er ikke i harmoni med Bibelens formula. Den er blottet for bibelvers. Man kan bruke Bibelen, men man skal konseptualisere disse bibelske figurene, disse bibelske hendelsene. Man skal lage seg disse bildene i sitt sinn, og så skal man meditere over det. Og da lager du i realiteten ditt eget evangelium. The gospel according to Jørgensen, eller hvem det måtte være. Ikke Matteus, ikke Markus, ikke Lukas, ikke Johannes. Videre, hans innstendige fokus på visualisering i meditasjon er brudd på det andre bud. Du vet, de 10 bud, de vil Gud gi oss kraft til å følge i tanke, ord og gjerning. I tanke, ord og gjerning. Vi skal følge de 10 bud i våre tanker også. Når vi visualiserer Jesus utenfor det skrevne ord, så lager vi et bilde av Jesus. Og så tilbyr vi den skikkelsen vi selv har laget. Og det er brudd på de 10 bud. La meg lese det andre budet. Ofte så tenker vi ikke på det. Vi tenker det andre budet, det er jo totalt irrelevant for oss vestlige mennesker. For vi setter jo ikke opp noe avbilde. Men man kan sette opp avbildet i sitt hode. Og vi har ikke lov til å gjøre disse avbildene. Det er ikke veien til Gud. Hedningene gjør det. Og det har de gjort i årtusener. Østens religion gjør det. Men vi har ikke lov til å gjøre det hos oss. Det står i 2. Mosebok, kapittel 20. Så står det her. Og legg merke til når jeg leser det andre budet. Der står det: du skal ikke gjøre deg noe utskåret bilde eller noen avbildning av det som er oppe i himmelen, eller av det som er nede på jorden, eller av det som er i vannet nedenfor jorden. Du skal ikke tilbede dem og ikke tjene dem, for jeg, Herren din Gud, er en nidkjær Gud, som hjemsøker fedres misgjerninger på barn inntil 3. og 4. ledd, på dem som hater meg, og som gjør miskunn mot 1000 ledd mot dem som elsker meg, og holder mine bud. Så vi skal ikke gjøre disse visualiseringene i våre bønnesesjoner. Dette står klart og tydelig, i alle fall i min optikk.
Nå virker ikke denne. Her, hans system er egocentrisk. Det går ut på at du skal bli et supermenneske. Det går ut på at man skal adlyde en menneskelig makt. For hva er resultatet av dette systemet? Jo, det er resultatet at du blir lojal til paven og til din overordnede i ordenen, og at du blir lojal til systemet. Det blir i andre rekke kommer det å være lojal til Guds ord. Og Guds ord er egentlig irrelevant for denne type øvelser. Guds ord er ikke viktig, egentlig. Det har man riktig, ja. Han er uviten om sjelefiendens metoder i å fange oss mennesker. Hans system er basert på gammel hedenskap. Ja, hva står det her det står i Matteus kapittel 6, vers 7. Og der lærer Jesus oss å be. For her står det i vers 7. Og når dere beder, skal dere ikke ramse opp mange ord som hedningene, for de tror at de blir bønnhørt når de bruker mange ord. Og i den engelske så står det at du skal ikke repetere det selv. Hele manualen til Ignatius Loyola går ut på repetisjon, repetisjon, repetisjon. En uendelighet av repetisjoner. Og til slutt så glir du gjennom, så har du kommet gjennom kverna. Bo, så er du der. Og det er det man søker efter. Hans system er basert på gammel hedenskap. Hans system er basert på spiritualismens prinsipper. Og hva er spiritualisme? Spiritualisme kan defineres som en form for åndelighet man søker uten å være basert på Guds ord. Man søker åndelighet utenom Guds ord. Det er spiritualisme. Man søker åndelighet på sin egen måte. Og du vet at det vil være tre stykker i den store onde trio av ondskapens ånd her i de siste dager. Det er dyret, den falske profet og spiritualisme. Det skriver mot historiens klimaks som veldig, veldig klart. Hans system er basert på sofistikert mekanisk psykologi. Det vil si, jeg prøvde å faste i min tid som intens syvende dagsadventist. Så prøvde jeg å faste, og jeg fastet på vann i 10 dager. I 10 dager fastet jeg på vann. Jeg vet ikke om noen har prøvd det, men det er benhårdt, kan jeg fortelle det. Første dagen så trodde jeg skulle besvime. Det var som å besvime. Altså etter en dag i faste, og dagen etter du våkner opp, så kan du nesten ikke stå på beina. Det er uhyggelig hardt. Men den fjerde, femte dagen, vet du hva som skjer? Det skjer noe mirakuløst. Og det er ikke noe med åndelighet å gjøre. Det er kroppens mekanisme som er slik. Du slutter å bli sulten. Du slutter å føle sultfølelse. Er det noen som har opplevd dette? Det er ikke mange faster i dette rommet, ser jeg. Shame on you. Men noen av dere har opplevd det. Du er ikke sulten. Du er ikke sulten. Det er helt, helt utrolig. Og det er jo nærmest mirakuløst, men det er jo ikke noe mirakel. Det er kroppens maskineri som er slik. Og så var det jo slik at de første kristne, noen av de oppdaget dette her. Wow, jeg er jo ikke sulten, og så kan jeg jo få åndelige åpenbaringer av dette her. Så de flokka seg i disse hulene i Egypt, og disse munkene, og de fastet som bare det, og ba og fulgte deres mystiske regler, og den ene visjonen etter den andre kom. Men det var jo ikke sånn Gud ville ha det. Det var en falsk måte å oppleve disse tingene på. Men på samme måte er det med Ignatius' program. Det er faktisk talt en sofistikert mekanisk psykologi som kikker inn. Og Ignatius Loyola, han oppdaget dette. Hvis du bare gjør det sånn og sånn og sånn, så skjer det noe. Og du blir dette her supermennesket. Så disse soldatene, de stilte seg opp fremfor paven og sa, vi vil være din armé, vi vil forsvare deg til siste mann, vi vil bekjempe protestantene, og vi vil spre den katolske lære over hele verden. Og så bygde de noen av de flotteste skolene i hele verden. Og de er superintellektuelle jesuitene. De har
De er noen av den dyktigste klassen innenfor den menneskelige rase når det gjelder akademia og intellektualisme. De er bare super dyktige. Og en vilje av stål. Hans system er ikke basert på mirakler. Mirakel i den nye fødselen. Det er det som den kristne tro er basert på. Den nye fødsel. At når vi tar imot Jesus Kristus, så skjer det et mirakel i oss. Han tar ut det gamle hjertet, så setter han inn et nytt hjerte. Slik at vi kommer i harmoni med Guds himmelske lov. Og det er ikke vår fortjeneste. Det er Gud som gjør det gjennom Jesus Kristus og den hellige ånd. Så det er kristendommen i et nøtteskall. Du behøver ikke å gjøre en masse øvelser opp og ned og ditten og datten. Du kan bare ganske enkelt komme frem for Jesus og si, Jesus, kom inn i mitt hjerte. Rens mitt hjerte for synd. Ta vekk det gamle hjertet mitt. Sett inn et nytt hjerte. Det er så enkelt. Hans system er ikke basert på lydighet mot Guds skrevne ord. Vet du hva det står? Der står en veldig alvorlig tekst. Jeg vurderte om jeg skulle egentlig lese denne teksten i det hele tatt, for den kunne skremme liv av noen her. Men jeg gjør det. I Salmos ordspråk, kapittel 28, så står det. Salmos ordspråk, kapittel 28, så står det noe uhyggelig. Det er et av de mest uhyggelige versene i hele Bibelen. Jeg bare sier det. Det er et av de uhyggeligste versene i hele Bibelen. Og det er ikke bare her det står. Det står mange steder denne type vers i Bibelen. Mange steder. Og jeg vil ikke lese opp alle de stekene, for det vil bare trette oss ut. Men la oss ta den teksten her i kapittel 28 og vers 9. Salmos ordspråk, så står det: om en vender sitt øre bort og ikke vil høre loven, er endog hans bønn en vederstyggelighet. Vers 9. Hvis du vender ditt øre bort og ikke vil høre loven, hvis du forkaster Guds lov, som er Jesu Kristi karakter, som er Guds karakter, hvis du vender deg bort og ikke vil høre på denne karakteren, så når du ber dine bønner til Gud, så er dine bønner en vederstyggelighet. Er det ikke det det står her? Og det står mange steder, denne type vers. Så det er to supermakter å henvende seg til når vi skal fylles opp med kraft. Det er Satan, og det er Gud. Og må vi velge den sanne av disse to. Frukten av hans system. På deres frukter skal dere kjenne dem. Frukten av hans system kjemper mot Jesus og Guds sanne reform av kirken. Det er frukten. Og derfor blir det store spørsmålet til slutt: har Ignatius Loyolas og jesuitenes metode og ånd sneket seg inn blant protestantene i dag? Til det er svaret et klungende klart ja. Det andre spørsmålet blir: vil Ignatius Loyolas og jesuitenes metode og ånd snike seg inn i SDA-menigheten, om enn i en veggie-utgave, før det hele braker sammen? Bo. Det var litt av en bombe. Nettopp. Og her kommer mitt svar på dette spørsmålet. Må vi vente med til torsdag klokken 16. Men må Gud velsigne dere alle sammen, og at vi ser alvoret i det. At det er to makter i denne verden. Og Bibelen avslører disse to maktene. Og det er krystallklart. Det er krystallklart i Bibelen. Må vi velge den riktige? Og må vi alle være hengivne til den riktige? Må vi alle tjene Gud og ære Gud? Må vi sette hans ære høyest av alle? Og må vi bli Jesu Kristi soldater og ikke jesuitter? Men Jesu Kristi soldater, skal vi be til Gud. Kjære Far i himmelen,
Jeg takker og priser deg for denne kveldstunden. Jeg takker for at din Hellige Ånd har talt til våre hjerter. Far, du kaller oss alle til en dypere overgivelse og hengivelse til din sak. Jeg ber deg, gode Gud, at du må velsigne de neste dagene. Må du velsigne talerne. Må du velsigne alt som skal foregå her. Må din ånd hvile over dette sted. Må du sende en ekstra tropp med hellige, sanne, gode engler fra himmelen til å være sammen med oss. Slik at vi kan få en smaksprøve på himmelen disse dagene vi skal være sammen. Velsign du hver eneste en av oss, for jeg ber og jeg trygler deg om dette, gode Gud. I Jesu Kristi dyrebare navn ber jeg. Amen. Thank you.